Der er spennende. Vent da! Hva er det? Å, det var ingenting! Bro, her er det ikke noe. Jeg fikk den verste tilsynet, tenker jeg. Dead. Easy clap. Oi, den der var min, Ivar. Nei, hvordan er den min? Fordi det var ved som flyder oppe. Da skal ikke jeg ta det andre. Ja, ok. Nei, ok. Ok, hva er en som er i den andre kan du få? Nei, det er borte. Det er sikkert noen. Noen det? Nei, jeg pusher. Vi kirer ikke. Skal vi pushe? De kommer fra tilt til noen. Nå gidder ikke, kom an. Det kommer så sykt, jeg føler som at du dør. Jeg går til Loot Island, sånn at jeg kan få poppe. Den her er, hvis du skal prøve å snike deg, så er ikke den her den beste glideren, for å si det sånn. Hvilken glider bruker du? Oi, Jan, vent, hvilken er det? Jeg rakk så vidt å se den i et siden. Det er glideren til den skinnen jeg bruker. Åja, wow. Ja, den er ikke så lett å snike. Ja. Ikke drikk trick. Jeg har en big pot der. Jeg fikk, du skjønner at han hadde 3 big pots. Gå. Jeg ga den ut når jeg vannet bedre. Jesus Christ. Ivan? Ja. Nå skal vi bete. Oh my god, satisfying. Og det her er egentlig ganske far combo. Jeg er fornøyd. Men det jeg liker med den her er at den kan matche alle andre combos. Så man kan liksom bytte farge. Man kan bytte farge og hvordan den er og... Ja, så den pickaxen er basically OP. Fordi den kan bli til Galaxy, den kan bli til hva som helst. Det jeg synes er veldig morsomt at de inkluderte Galaxy, for det gjør det faktisk til å kunne... Og is. Fordi da kan du bruke det på frost og alt. Du kan literally bruke den pickaxen med hva som helst. Det er som superhero skin, bare med bare en pickaxe. Ja. Det hadde vært gøy å lage superhero og den pickaxen. No more Messi og Ronaldo. You mean him or Ronaldo? You mean him or Ronaldo? Hva er denne greia? Se hvordan jeg går. Jeg går så weird. Jeg har en lag med meg at jeg går. Å, det kommer folk. Det kommer folk. Jeg er hjemme meg bare. Det kan det at jeg begynner å skyte. Jeg har launchpad. Kom hit litt. Ja, kan jeg bare poppe denne medkittet for... Var det deg? Jeg er ikke med. Ja, det var meg. Jeg er helt tilbake. Det er sikkert. Det er frukast her nå der oppe. Det er jo skyting litt. Ah, jeg ble skuppet! Åh, det er hittet meg! Jet, kom. Skal vi lunsje? Jeg vil bare få til, bare fikk. Jesus Christ. De hittet meg hardt, ass. Ja, de fortsetter å skjøpe meg. De har ikke fake, liksom. De har ikke sånn... Kan han ta drepe meg? Han kan drepe meg. Bare glem det. Jeg klarte det ikke. Vi burde egentlig ha ødelagt den launchpaden. Bare prøv å komme seg så langt før de kommer til denne launchpaden. Jeg er sikker på at de tenker det. Nei, jeg kommer til å skynde. Å, det var dust av oss. Vi burde ikke bare latt det gå. Jeg har masse mess, jeg kan bare... Det har vært å bruke litt hod. Oh my god. We all say when I get older, I will be stronger. They call me weak. Yes, de ga de ikke å trace oss. Nice da. Hvor er det resten av gamet? Det kunne jeg ikke lagt av. Jeg har sykt bra lys, jeg er veldig ikke redd. Du kan få en lilla stedlig shotgun for en bra shotgun. Hva da? Hvilken farge er shotgunen din? Blå. Ok, du kan få en grønn shotgun og... En lilla submachine gun for den blåe.
Du hadde ikke blå. Jeg skulle se om det funket på deg. Ja, men jeg holdt på å droppe sømmerskingen min. Men jeg skjønte at du hadde bare tatt den og nektet seg inn tilbake. Så... Det har vært så gøy at det var en bytkamp. Det er ingen vits å skyte inn det, de er ikke der. Og så bare får du sånn 3 kills. Jo, de er der borte, liksom. Er de? Ja, de er cirka der. Det er clowns, rett. Der ligger en... Der ligger en fullboksa litt, jeg så litt på den. Jeg så litt på den 3 millisekunder siden, at det var sånn... Jeg kom til å lukke deg bak. Ja, du har møtt på den, da. Ai! Han nokka seg selv, da. Du tar den. Jeg tar den fordi... Jeg sprenger den. Skal vi vifte? Ja, vi er sikre. Ja, jeg har ingenting jeg kan bytte med. Og vi løper. Ha det, boys! Ja, hvis ikke vi sikrer noen andre! Det er bare én, tror jeg. Men det er jo masse lutt her, se. Ja. Jeg tror ikke de kan se etter oss. Ja, de er etter oss, vet du. Er de etter meg? Jeg gikk ned her. Er de etter oss? Ja, nei, det sitter jeg. Jeg kommer, da. Jeg synes at jeg sitter ikke av. Hjelp! Har du litt spreng ammo? Sprengstoff ammo? Ikke skyt! Jeg bare skyter det. Ja, det er verdt det, fordi... Kommer det folk? Ja, jeg leder etter en bedre... Ja, men jeg har enda en vift. Jeg leder etter en hand cannon. Eller jeg leder etter en vift. Jeg har vift. Enda en god! Hvor mange så... Jeg bare tar den, da. Hvor mange sånne kundeklokker skal jeg finne i, da? Å, jeg vil bare ha en bedre shotgun. Jeg blir med en lilla tack. En lilla, eller gull... Kom, vi tar en lilla enda. Tack eller pump. Vi har... Det er det jeg vil ha. Eller jeg pusser på hanken, og ellers kan du få egentlig basically hva enn du vil. Men mindre jeg finner en tack, liksom, skjønner du? Men ellers, hvis jeg finner liksom en scar eller whatever, så kan du få det. For det er det meste jeg leter etter. Hand cannon. Jeg skyter bare. Skal jeg skyte den, eller? Hvor er den? Jeg har ikke peiling. Jeg bare gjør de redd. Nei, ikke gitt, ass. Ikke gitt. Det er ikke verdt det. Det er ikke verdt det hvis noen ser oss, og så kommer rett opp til oss, og så bare... Three-hand no-scope. Da er det bare å sende, altså, så skjer det mye. En lille submachine-gun til deg. Jeg har allerede den, som jeg ikke synes er noe gøy. Jeg vil ikke ha den, egentlig. Jeg kommer aldri til å bruke min, jeg bare har den sånn... Fordi jeg vil ikke ha et empty space, skjønner du? Da kunne du ha fått noe for... Da kunne du ha hatt noe roof to go eller noe, da. Ja, hvis vi finner en luft. Vent litt, jeg må bare bytte kontrollen veldig fort. Hand cannon! Hæ, den er min av... Åh, nå er jeg best lutt. Jeg må bare bytte kontrollen. Veldig fort. Noen kommer. Nei. Jo. Ok, jeg bare blokker. Jeg blokker. Bare ikke rør deg, ikke rør deg. Ja, nei. Jeg har tatt for lenge tid, ass. Har du rift det? Har du noe rift? Jeg har ikke noe rift! Sorry. Jeg må bare rifte det, jeg bare sier det. Jeg bare rifte det. Ja. Sorry, bro. Det verste var at cracka begge to. Jeg hittet begge to en treppi. Vet du den submaskinen du droppet? Ja. De tok den og begynte å spøye meg. Nei, det er grunnen til at de egentlig drepte. Hun så meg ikke.
Hvordan kommer dere egentlig så langt mellom 2,0 millisekunder? Vi kommer da liksom så fort. Jeg brukte litt bra. Og da fordi det var så mange trær her, så var det ganske lett. Jeg vet at det er mykket her. Jeg kan huske å se, ha sett det. Hva er den tølsen? Kan jeg skyte den? Ja. Kom. Her er den der, så nå burde du kanskje kaste deg litt. Ja. Var det ikke noe? Ha! Du så bare ikke busken i løpet du, eller? Jeg har ikke noe busken her. Du har en kjempe busken, jeg har kjøpt noe mat. Men ikke da, please. Kan jeg ta busken? Så han er ikke? Han så deg ikke, tror jeg. Han bare tenkte over deg. Don't mind me, I'm just a bush. Jeg var vanlig med en bush inne i en gruve. Jeg synes ikke at han så sjokken, men han hadde lyst på den. Så... Begge to hittet bussen på hverandre. Oi, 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 der legget vel! Hva sender de andre på Albert Trees? Oi, oi, oi! Så du bør ikke være litt glad. Jeg er jo det. Jeg er glad, men livet. Jeg kommer ikke til å vinne det, men jeg kan komme til... Jeg kan komme... Ganske langt. Det må du ikke si. Du klarer sikkert å bare klatre opp og hitte alle med handcannon rett i huet. Og så... Jeg hitter det en gang med Scar, en gang med handcannon ned. Ikke så hardt, eller? Ok, hvis bare ingen ser meg. Så går det bra. Hvis noen sniper meg for eksempel, da går det ikke bra. Jeg må bare vente til det. Jeg forhåpentligvis så klarer de andre nok å finishe og så dør de. Det er det jeg håper på. Men jeg tror det er noen der, og det er det. At det liksom er en versus en mot med deg igjen. Og så skyter de samtidig og dreper seg. En er der, og en er oppe på bakken. Ja. Alt dette er stressfullt. Ok, de skyter. Hvis jeg ser at én dør eller noe, så bare går jeg. Jeg må bare, i hvert fall hvis ett team dør, så må jeg bare hoppe inn med en gang. For jeg tror noen er der, men jeg vet aldri. Åh, men jeg har ringen da. Noen døde. Det er meg og... Det er bare én. Meg og... De andre. Vant jeg? What? Hvordan vant jeg? Hæ? What? What? Hva søren? Hæ? Ok, jeg må gå inn på replays, og jeg må recorde det der.